escape way. Så skal vi finne Notepad der. Og lage en webside. Yes, da starter vi med en tag som heter HTML. Og så skal vi lenger ned i høyre ha en som sier avslutt HTML. Og så begynner vi med en tag som heter head. Og så skal vi lenger ned i høyre ha en avsluttende head tag. I head så kan vi for eksempel putte titel på dokumentet. Title. Det fine ordet test. Og så må vi avslutte title. Så se hele ideen er vi har en tag og en avsluttende tag. Da har vi gjort, vi gidder ikke, vi kan putte inn keyword som ikke annet i head og dato og navn på forfatter. Så må vi ha en body, det er selve kroppen på HTML-siden. Og her kan vi innimellom disse på avtagene, så kan vi for eksempel ha en heading 1, som er en stor overskrift. God dag, avslutt heading 1. Så kan vi ha en paragraph inni her. Et avsnitt for eksempel. Hei på deg. Og så kan vi ha feit skrift på noe. Avslutt feit skrift. Vi kan fortsette. Og så kan vi ha kursiv. Kursiv, og så kan vi ta av kursiven. Og så kan vi avslutte avsnittet vårt. Da har vi en webside. File. Save as. Test. .html. Og hvor skal vi lage den? Ja, vi kan nå lage den under helt på toppnivå. Eller lage den under 151 nå. Kanskje feil. Hva? Det var ikke så lurt. Men la den på toppnivå. Test. Ctrl-X. I en kurs nummer 10. New folder. Web. Der. Kjører den. Hei på deg, Facebook, for å sette kursiv. Fantastisk webside. Det var en enkel måte å lage en webside på. Når jeg lager websiden i 110, den ligger her. Da lager jeg en sånn. Så det, men du ser det er jo stort sett tekst og så noen filreferanser. Ja, jeg har brukt HTML så mye at det går veldig fort å legge inn på den måten her. Så det har dere eksempel. Det er en annen måte å lage webside på. Og det er å starte Microsoft Word. God dag. Headingen. Den skal vi ha på feit skrift. Den skal vi ha i italic. Og så sier vi bare file. Save as. HTML. Og hvor blir den laget nå? Vi skal... det er sånn så irriterende system. Vet du at det er så...
oppgi det her hver gang. Det har irritert meg i alle år. Tilbake igjen. Egentlig skulle jo IN-kurs IBE110 ligge her som et forslag øverst oppe. Og så har vi i web. Ok, X. Nå må jeg lete meg frem til den der. Nei, vent litt, jeg hadde den kanskje. Ja, ja, shit. 110, web. Det er nettsiden laget i Word. Hvis vi ser på den med for eksempel TextPad, så ser vi, opp, var det så mye vi laget? Hva har Word gjort? Jo, Word har hevet inn masse forskjellige ting. Ta for eksempel head her. Så har de lagt inn noen sånne metanavn til et Word-dokument, at det er laget med Word 14. Vi har sikkert, vi har ikke noe title her og sånne ting, men masse data lagt inn. Opp, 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 opp. Så her er bare headen. Dette her er koder som Word bruker. Stiler som man bruker. Alt det her er bare tøv. Slutt på stilene. Her er slutt på head. Og her er selve bodyen. Legger inn noen klasseverdier og så videre. Og så står det her. Dette er et bold eksempel på en, der slutter bold, på en italic med en viss style, så han henviser at det her oppe så han deklarerte, nettside laget i Word. Så vi skrev inn noen få setninger her, og så Word genererte masse tøv rundt omkring. Det er to enkle måter å lage webside på. Vi kan lage i Access og publisere det som en nettside. Da får du mer funksjonalitet. Og det finnes selvfølgelig masse verktøy for å lage websider. WordPress er noe som brukes av mange, men det håndterer vi i andre kurs her på høyskolen, så det skal ikke vi snakke om. Yes, computer, jeg vil være der. Jeg vil på forelesninger. Vi vil være der. Vi er nesten ferdig med det kapitlet. Så det vi gjorde var jo nå å lage en nettside. Vi skrev direkte inn i Notepad. Ja, den hoppet vi over. Vi brukte verktøy Word. Og andre websider. Vi kunne bare, da kan du ta View Source. Og så kan du bare laste ned en side hvis du har en side som synes ser fin ut. Og så tilpasser du den. Jeg laget websider for høyskolen 1994, og da hadde Dagbladet ganske god nettside, så jeg tok og kopierte hele Dagbladets side, og så hev jeg inn høyskolestoff der de hadde sitt stoff, og så laget jeg noen ny logo, og så siden de hadde blåfarget, så endret jeg til rødfarget, og så hadde vi plutselig en flott nettside, som de sikkert har brukt masse penger på å lage, men vi var en kopi, men den så ikke ut som en kopi. Så det fine på en web, du har denne view source, så på en hvilken som helst webside du er inne på, vi skal ta noe som heter Høgskole i Molde. Og så kan du et eller annet sted. Her finner du en... Er det der? Ikke sikker på hvor du finner view source. Zoom. Høgklikk på siden. View source der, ja. Der er høgskolen sin side. Starter med HTML, dokumenttype HTML, så det er masse skript her da. På den siden skal være litt mer avansert. Ups. Ja, det er Google sin side der kanskje. Ja, det var ikke. Jeg skulle jo på høyskolen i Molde. I Molde. Jeg fikk en gang til da. Selvfølgelig var det Google sin side. Den var jo litt der. Sånn. Og så tar vi View Source. Samme start her, doktype HTML, og så er det masse sånn meta-head-definisjon. Det her for at du skal søke, sant? Og så er det i tekst. Hva er det her for noe? Det er ja, bare fonttyper,
som de bruker. JavaScript. Ja, det er fordi at vi ønsker å ha en litt avansert side så du kan klikke deg rundt i. Og derfor lager vi, vi har til og med en film, sant? Så vi bruker JavaScript for det. Uten å vise å gå igjennom det her. Men jeg ser at det her er JavaScript, så er egentlig programmeringskode da. Enkel programmering. Og det her er generert, det er ingen som har skrevet disse sidene her. De er generert fra et eller annet WordPress eller et eller annet. Det står kanskje nederst. Eller øverst, skal vi se. Nei, men de bruker et eller annet verktøy for å lage det her. Og det var Google sin. Så det gjør for eksempel at vi får vist hvordan disse her sidene er laget, og vi kan stjele informasjon. Portaler, hva er det for noe? Jo, man forsøker å organisere hele web, så du får en slags startsiden, en portal. Du går inn dit, og så kan du nå mange ting derfra. Yahoo er kanskje den mest kjente portalen. Så ideen er, du går inn på et sted, og så når du hele webben derfra, så forsøker de også å kategorisere. Sånn? Reise, bank, internettbutikk, og så videre. Tanken er alt på et sted. Og så forsøker selvfølgelig alle organisasjoner som er kjent i den fysiske verden å etablere seg på nett. De som har klart det beste, kanskje VG. Men NRK, TV2, andre etablerer seg på nett, sant? Og så forsøker de å bruke sitt navn, kjent fra den virkelige verden, inn i dataverden. VG hadde jo den fordelen at de allerede hadde en forkortelse. Det er mye lettere å skrive VG enn å skrive Dagbladet eller Aftenposten, så de kommer på en måte godt i gang. Yes. Tilstedeværelse på web koster ingenting. Vi så hvor lett det var å lage en webside. Vi kan til og med stjele en webside med ViewSource fra andre. Og før hadde vi jo hjemmesider på nettet, så hver enkelt person hadde sin egen side. Det er på vei bort. Hvorfor det? Jo, fordi at Facebook overtar. Facebook er på en måte en hjemmeside, men det er mye mer i tillegg. Så nå er jo ikke det vanlige. Er noen av dere som har hjemmeside? Nei. I jobbsammenheng så har jeg en hjemmeside. Men egentlig så gidder jeg ikke oppdatere den lenger. Korteste måten å finne den på. Det var Google, så skal vi se. Kai Olsen Høgskolen i Molde, der er min hjemmeside. Sånn, med artikler og masse annet stoff. Hvorfor gidder ikke jeg å opprette den? Jo, for hvis vi søker på Kai Olsen, Google, Scholar. Der. Har Google lagt en hjemmeside for meg? De har hentet frem bilder, de har hentet frem tekst, alle artikler er her, antall referanser for artikler, og så videre. Hele skiten er her. Så hvorfor skal jeg lage min egen? Så en ting kommer, og ting går, og den der er i hvert fall lite vits. Men problemet som vi snakket litt om i går, hvordan skaper vi trafikk til hjemmesiden vår? Vi vil jo at folk skal bruke den, eller organisasjonssiden. Kan vi gjøre linken kjent? Kan vi bli utvalgt av søkemotorene? Og det snakket vi om i sted, og det er selvfølgelig mye lettere for VG enn for Ola Nordmann. Og det er lettere for et hotell i Honningsvåg enn i London. Hvorfor det? I Honningsvåg er det 3 hotell, og i London er det 5000 hotell. Så hvis du søker på hotell Honningsvåg, vel, en gang i tiden fikk du det hotellet i Honningsvåg. Hva får du nå? Booking.com, Hotels.com, Travel og City, og så videre. Du får alle andre enn hotell i Honningsvåg. Nesten av trafikken går til noen få websider. Så du kan si at web er demokratisk. Ja da, alle kan lage sin hjemmeside. Men trafikken går bare til VG, NRK, TV2 og Google, og så videre. Så en del nykommer har klart å etablere seg med kjente nettsider. Facebook, YouTube, Netby, de døde ut. Og masse blogger.
Men problemet er å opprettholde trafikken over tid. Fordi at det er et ny teknologi, mange nye ting som er artig i starten, og så etter hvert død ut. Jeg er litt tvil om sånn, vi snakker sånne review, sant, der vi selv kan kommentere hoteller og bøker og filmer og alt vi har sett. Og spørsmålet er, gidder vi å gjøre det inn i fremtiden? I dag gjør vi det kanskje, for det er noe nytt. Men det tar jo tid å skrive en sånn vurdering av det hotellet du har vært på. Så jeg var nettopp på Rica Nidelven og tenkte jeg, nei, jeg gidder ikke lage noen review eller tilbakemelding på hvordan det var på Rica Nidelven. Det tar tid for meg, og hvem betaler meg for det? Ingen. Har de sagt, ok, fyll ut det her for 10% på neste opphold? Yes, da har de gjort det. Men ikke uten det. Men selvfølgelig, hvis jeg er i Spania på et bittelite hotell med 4 rom og får god service, da tenker jeg, jeg må gi noe tilbake, så skriver jeg kanskje en positiv review. Så, og nå, jeg ser av og til disse reviewene, noen blir jo bare lagt ned i en sånn en liste av reviewer. Men av og til så får du sånn highlight review. Jeg tenkte bare skal eksperimentere som jeg skal finne nå da. Vi verde San Bartolome. Var det, jeg husker aldri om det var Booking.com eller Hotels.com. Nå søker vi Hotels.com, det var kanskje den. Altså må du, det her synes jeg er så rart at du må opp i hvem jeg søker da. Jeg skal bare se på hotellet. Skal vi ha gjestevurdering, det får jo hotell jeg, men det klarte han ikke. Nei, nei, sist jeg bare sjekket, så skal vi se. Nei, det er fordi jeg på denne her, nå er jeg selvfølgelig på norsk da. Men jeg sier gjeste, ok, jeg må, jeg tror du hadde valgt det hotell jeg. Nå roter de, skal vi se. Åja. Ja, det her, det går ikke bra for det her på norsk. Men jeg ser kundeanmeldelsen, hvorfor ikke jeg ser de da? Nei. Åja, for det er det ingen ledige data, det var jo tåpelig da. Nei, poenget var at jeg la inn en, hvis du, jeg tenkte, hva skal til for å få en sånn highlighted referanse? Noe problem er at jeg skrev min på engelsk, og nå er jeg på norsk, for den maskinen er norsk som vi snakket om i går, så da vil han bare gi deg søking på norsk, og da gir han norske referanser. Hva skal til for å komme for, sånn på toppen, sånn, når de viser hotellet, så har de presentert en kundemeldelse? Jo, det er en kundemeldelse som er 95% positiv, og 5% negativ. Hvis du er 100% positiv, så bruker ikke de den, for da virker den ikke ekte. Men hvis du sier at jævla bra hotell, veldig god mat, men spardelingen var ikke noe å skryte av, da får du den opp som en sånn highlighted referanse. Så jeg bare tenkte som eksperiment, nå skal jeg skrive en sånn, og så nå har den stått der et halvt år, på toppen av den websiden.
Så du vet akkurat hva de vil ha. De vil ha den som er 95% positiv. Overveldende positiv, men en liten sånn minus. For det er viktig for den. Den gir deg troverdighet. Men spørsmålet er, gidder vi å holde på med det her inn i fremtiden? Og det kan man jo diskutere. Sannsynligvis vil du gi anmeldelse hvis du er veldig misfornøyd eller veldig fornøyd. Og det store gapet imellom, så gidder ikke vi. Men hvis du er der ute, sant? Alt for mange rotter på rommet. Det er greit nok med litt rotter, men når det er mange rotter, sant? Eller der oppe, sant? Fantastisk hotell, fantastisk mat, og så var det gratis i tillegg, sant? Da tar du den der. Statofirma, det har jeg lest mye om. Og jeg har vært med på litt av det. For det er klart at det er store selskaper, Microsoft, Apple, Google, Facebook. Sånn, dette er verdens største firma. Det var de når de hadde 16 ansatte. Altså i verdi. De var jo samme verdi som General Motors, hadde 300 000 ansatte. Så Microsoft brukte jo mange år på å etablere seg. Apple brukte mange år på å etablere seg. Google gikk det ganske fort, og Facebook gikk det veldig fort. Sant? Startet i 2004. I 2006 så var det verdsatt i mange milliarder. Twitter også, enda kjappere. Selv om de ikke har noe inntjening på Twitter. Så man forsøker å stimulere til denne type selskap. Og i USA så har de start-up-skoler. Altså du presenterer en idé, og så hvis du blir valgt ut, så får du et lite beløp, og så får du en sommerferie til å jobbe ut ideen din, og så presenterer du ideen for disse investorene, og hvis du synes at den fortsatt er god, så kan du få penger til å etablere det her. Noen sier at det her moderne slavarbeid, altså masse jobbing for lite penger, men selvfølgelig du håper jo da at du blir valgt ut. Og de penger du får i første omgang, det kan være så lite som 20-30 000. Men det for å jobbe igjennom en sommerferie, det var det egentlig til kost og litt logi. Og så presenterer du den ideen, en gjennomarbeid til det, og så vil investorene si at dette er verdt å satse på, dette er ikke verdt å satse på. Problemet i Norge med det her er at ideer er egentlig null verd. Det er gjennomføring som er viktig. Evne til gjennomføring, det er jo mange sånne selskap som satser på sosiale nett. Facebook er bare ett av dem. Mange som kom før Facebook, mange som kom etter. Hva som skal til for å få suksess? Vel, det ene er at du er veldig flink. Og det er klart at hvis du ser på hvem som står bak her, Bill Gates, Steve Jobs, Larry Page og Zuckerberg her i Facebook, er meget dyktige folk. Så det er nok kanskje en forutsetning. I tillegg har de flaks. De kom på riktig tid og sted. Og da er du blitt etablert med flaks og å være flink og ha en god idé, og så i tillegg, når de trenger penger, så er det penger. Noen kompiser med i USA gikk ut og startet dette nettselskapet. De hadde 1,2 milliarder norske kroner i oppstartpenger. Og det er klart at de pengene du får av forskningsrådet her, sant? Innovasjon Norge, 150 000 kroner, altså det er nesten ikke verdt å søke om. Så et problem i Norge med å starte sånne ting, det er at vi har ikke godt nok oppstartpenger. Så i Norge må du velge et lite nisjemarked der du kan etablere, og så må du i stedet for, sånn som mange selskaper og satser på å bli så kjent at de blir kjøpt opp, så må du nok i Norge regne med å drive businessen langt lengre før du kan finne på å selge. Så jeg tror nok at i sånn breddemarked har ikke du sjans, men for du klarer ikke å få penger fort nok, men i nisjemarkedet så har du selvfølgelig mulighet, for der er det mindre konkurranse. Og det er jo en del som klarer seg bra med å bygge opp selskapet innenfor sånne nisjeindustrier. Finland har lykkes godt med flere av sine nye selskaper. Kan si en fordel de hadde var at Nokia gikk til helvete, eller nesten gikk til helvete. De så opp masse folk. Mange flinke folk mistet jobb i Nokia. Hva gjør flinke folk når de mister jobben? Jo, de lager sin egen jobb. Og så har de en sånn start-up-sauna, som de kaller det, inkubator for nye firmaer. Finansiert av stat, universiteter og næringslivet. Så de får deg i gang. Mange studenter har jobbet sentralt i det her. Koblet sammen design og utvikling. Så de har fått det til, men grunnlaget er selvfølgelig at de har veldig mange flinke folk i utgangspunktet. Angry Birds, en av de suksessene her, lastet ned veldig mange ganger.
har blant annet kapital fra Microsoft og har 500 ansatte i firma til å selge og bygge ut videre. Så noen sånne suksesshistorier er det. Men som sagt, man skal ikke tro at det er lett. Da skal vi si litt om søking. Dette er ikke akkurat i boken, men det er et kapittel i tillegg. Jeg sa i forrige time at søking var viktig. Jakob Nielsen og andre i denne boken her har gjort en undersøkelse og fant ut av 25 nettsteder som hadde søkemotor, så ble 19 av de brukt i de oppgavene de ga til folk. Så de ga folk masse oppgaver, 70 personer, og av de nettstedene som tilbød søkemotor, så ble den stort sett brukt. Og grunnen til det er at søking er en effektiv vei til mål, eller burde i hvert fall være det. Forhold med søk at det er universelt, krever ikke kunnskap om den aktuelle strukturen. Altså du kan søke på høyskolen i Molde sine sider, universitetet i Bergen sine sider, SAS sine sider og så videre. Du har bare et felt du skal taste inn. Svakheten er, som vi så i forrige time, at disse søkemotorene virker dårlig, for de er ikke tunet. Så søk krever at du har de rette søkeordene, og at nettstedet er tilpasset interne søk. Det er ikke nok å bruke Google som søkemotor og søke interne dokumenter. Du skal vite hva du skal presentere til brukerne. Så når vi skal lage nettsider, må vi både ha en arkitektur med meny og linker og søkemuligheten, og søking må da understøttes. Ikke sånn som på høyskolen, og bare tilby Google som søkemotor, men de må altså tune søkene. I 56% av tilfellet fikk du ønsket resultat fra de eksterne søkemotorene Google i den undersøkelsen de gjorde. Men internt fikk du bare et fornuftig resultat i 1 av 3 tilfeller. Og det er jo på en måte fryktelig feil, for Google har jo den ulempen at de søker i hele verden, mens internt på Høgskolen i Molde for eksempel, så vet du hva du søker etter. Så interne søk burde du hatt riktig treff i 99% av tilfellet. Forhold med det, hva du kan internt, vi har språk. IBE151 har betydning internt, kurs har betydning internt, økonomi, IT, samfunnsfag, alle de ordene har en betydning internt på Høgskolen i Molde. Og det må jo gå ut fra at de som søker på Høgskolen i Molde, de er ute etter ting som vi kan tilby, så de bruker altså de ordene som er kjent for oss. Så grunnen til at vi får så dårlig resultat er at ingen gidder å tilpasse nettstedet. Sånn som vi så blant annet med høyskole, eller universitetet i Bergen, eller UiO. Problemet er at de fleste institusjoner lar deg utføre et åpent søk på alle dokumentene som ligger på nettstedet. Og det er nesten garantert å gi et dårlig resultat. Sånn? Jeg søkte på Badeland på Molde kommune, så får du altså opp de vedtak som blir gjort når man vedtok å bygge badeland i bystyret. Det er ikke det du vil ha. Det brukeren vil ha når du skriver badeland på Molde kommune, er referanse til nettsiden, åpningstider, priser. Google gir deg det, for Google har forstått hva folk vil ha. Men altså, når du søker på badeland Molde på Google, så kan det jo tross alt være litt vanskeligere jobb enn å søke på badeland i Molde kommune. Men du må altså ut på Google, for Molde kommune server ikke det søke det. Internt søk burde være enklest. Vi har færre sider totalt. Klarere kobling mellom brukernes behov og søkeord. Altså, søker vi etter bug på Microsoft-sider, er mer spesifikt enn bug på hele web, der bug er et overladet ord med mange betydninger. Internt vet vi hvilke dokumenter som er viktige, slik at vi kan prioritere. Vi kan fjerne ikke brukbare dokumenter. Vi vet mer om hva dokumentet beskriver. Vi kan lage egne sammendrag. Og vi har ikke problem med spammere og andre. For det er Google, sant? At det er folk som forsøker å gjøre siden sin veldig interessant og treffe på dine søkeord, det slipper vi internt. Og vi vet kanskje mer om brukeren. Tenk på Høgskolen i Molde, kan kanskje gå ut fra at brukeren kan være en student eller en potensiell student. Kontrollert vokabular på høgskolen, kurs, fagkoder og så videre. Eksamen, alt det der. Det har betydning internt. Som vi sier her, i en undervisningsinstitusjon så vil vi ha begreper som kurs, semester, timeplan, pensum, eksamen, foreleser, student, og så videre, og så videre. Alt det her har en klar betydning internt.
Søker vi på kurs på Google, så kan kurs bli være liksom vi er på rett kurs. Det har en helt annen betydning. Semester på Google kan bety ferie. Og semester er ord for ferie på svensk. Eksamen kan ha masse betydninger ute på Google, men internt på Høgskolen i Molde har det en klar betydning. Så internt på en undervisningsinstitusjon så vet vi hva alle disse ordene betyr. Sånn, grader, oi, det er mange grader i dag. Den betydningen har ikke vi internt på Høgskolen i Molde, det er en grad, master eller bachelor. Ok, for å forbedre søking, velg en god søkemotor. Og Google har jo muligheter til å, vi kan bruke Google gratis, vi kan bare si til Google, du skal søke i denne siten her, HiMoldeNo-siten. Så må vi lage en rimelig god søkeinterface og gode resultatsider. Search Engine Result Page-sider. Men det gjør Google for oss, så egentlig er det her no problem. Men så må vi forbedre sidene på siten slik at de er optimalisert for søking. Det vi må si er at søker folk for økonomi, skal du få denne websiden her. Ingen andre, bare denne. Søker du på informatikk, skal du ha denne siden. Søker du på samfunnsfag, skal du ha denne siden. Søker du på studier, skal du ha denne siden. Søker du på forskning, denne siden. Så jeg vil si for Høgskolen i Molde, så bør vi ha en webside for nesten hvert eneste mulige søkeord. Og fra den websiden så kan du gå videre inn i materien for å vite mer om de forskjellige studiene. Så må vi teste og vedlikeholde. Og en måte vi kan vedlikeholde på er at vi registrerer alle søkeord. Og er det søkeord som mange bruker, som vi ikke har en webside for, så kan vi si, her må vi lage en webside. Så hvis mange søker på Høgskolen i Molde på ordet industrikontakt, vel, hvis vi ikke har en egen webside for det, så må vi søke inn i våre egne dokumenter. Men hvis vi ser at mange bruker det ordet, så lager vi en egen side for industrikontakt. Så enkelt er det her. Søket må virke sånn som folk er vant til fra Google, og bruker vi Google så får vi selvfølgelig akkurat det samme. Vi må ha en boks der vi kan taste inn søkeord, en knapp med navnsøk og en presentert resultatliste. Men igjen, bruker vi Google så får vi alt dette her på standardmåten. Ok, de fleste er vant til standard åpne søk. Det er bokser der vi taster inn de ordene vi skal søke på. Men i noen tilfeller så bruker vi parameteriserte søk. Det gjør vi på Finn. Skonummer, bilmodell, årstall og så videre. Altså vi søker på parametre. Pris. Det gjør vi på leiligheter, det gjør vi på biler. Så der kan disse parametrene være viktige. Søkeboksen øverst til høyre det er standard. Du kan også plassere den øverst til venstre, men øverst til høyre er der vi forventer å finne den. Tekstboks med tilhørende knapp. Og så er det en del komplett idiotiske sider, men nå er de heldigvis på vei bort. Sunnmørsposten hadde sånn før. Hæ? I Sunnmørsposten. I hele verden, eller på Google. Ok, ideen er, nå har vi ved hjelp av dyr markedsføring, eller flaks, fått en kunde til å komme til vår side. Og det første vi gjør er å foreslå at han skal ut, vekk fra vår siden, ut i den store verden. Det er jo klart at dette alternativet her, dette her er jo fullstendig galskap. Når vi endelig fått han til å komme til siden vår, så er det eneste muligheten å søke er internt på vår site. Vi vil ikke sende han til konkurrenten eller andre steder ute i verden. Det er omtrent som å si kunde kom inn i butikken, sånn. Så det første vi sier til han, er du klar over at det er mange andre butikker i dette kjøpesenteret? Se for eksempel, der har du Claes Olsson der borte. Det er ikke det vi sier, sant? Vi spør hva du vil ha, så vi tilbyr et søk her. Ja, Nilsen i den boken diskuterer hvor stort det skal være, men 18 tegn er i og seg ganske mye, og da vil en fjerdel av alle søk bli for kort for boksen. De anbefaler 27 tegn. Men det er greit, vi må ha en boks som er ganske stor. Ulempen er at hvis boksen blir for kort på søket ditt, så må du begynne å rulle bortover, og da ser ikke du hva du har skrevet. Og det er forresten viktig i alle typer brukergrensesnitt. Skal du oppgi et navn, har du et stort felt.
Skal du oppgi telefonnummer, har du et lite felt. Feltlengden må tilpasses dataen. Jeg ser jo enkelte websider som har sånn. Navn, adresse, telefonnummer. Ser veldig fint ut, men det er selvfølgelig komplett ubrukelig. Visst nok så er det plass til mange bokstaver her, sant? Men du ser på bare et vindu over adressene. Og veldig ofte når jeg taster, så taster jeg inn det hele, og så ser jeg på det hele, og så ser jeg at jeg har gjort en liten feil, så fikser jeg feil. Så det er klart at navn skal være stort, adresse skal være stort, telefonnummer kan være lite. Du bør få plass til hele adressen. Og som Nilsen sier, ok, hvis du har 27 tegn i søkeboksen, får du plass til 90% av alle søk. Har du et stort adressefelt, så får du plass til 99% av alle adresser. Men det kan jo være noen som har veldig kompliserte adresser, ok, da får de skolle heller. Og så en eksempel her, på en sånn organisasjon for folk med hjerteproblem, og de har en bitteliten søkeboks, til tross for at det er veldig vanlig å søke på diagnoser der som er lange nå. Bulske operatorer, in the old days, så hadde du et felt der du skulle skrive Kai and Olsen, for eksempel, for å fortelle at du skal søke på begge navnene, med sånn operatorer, and, or, not, og så videre. Det der har Google eliminert, men vi eliminerte det før vi laget et system allerede på midt på 70-tallet, der legene skulle søke, og da fant vi ut at det var ingen som forstod seg med en sånn and og or. Vi bruker selvfølgelig Visual Basic, for det er vi nødt til det, sånn som vi gjorde før i dag. Men hvis du skrev i vårt system, Kai Olsen, så antok vi at du ville ha de som var og mellom begge. Og så gjør Google en ting til. Først viser de dokumentene som har både Kai og Olsen i, deretter de som har Kai, og er bare en av de. Så det er en prioritering. Og det er interessant at vi gjorde akkurat det samme når vi laget det her i 1975. Vi forstod det. Brukere forstår ikke sånne operatorer. Forsøk å unngå det. Men klart, har du avanserte brukere, så har du avanserte muligheter. Og det har vi i Visual Basic, men det er en annen type folk som programmerer Visual Basic enn de som bruker Google. Egne felt for forskjellige verdier, sånn bilmerke, kilometerstand, årsmodell. Her kan vi bruke Finn som et godt eksempel. Finn har et bra brukergrensesnitt. Og det krever selvfølgelig at vi har parametriserte data. Egnet seg der vi har formalisering på høyt nivå. Biler kan karakteriseres med et antall attributter. Da går det fint. Leiligheter kan karakteriseres med antall attributter. Det går så fint. Men som vi så, så kunne vi tenke oss noe mer enn det vi har i dag. Eldrevennlig, barnevennlig og den typen ting. Begrenset søk. Du kan begrense søk til språk, tid og så videre. Før var det ganske fremhevende på Google, men nå er det jevnt. Og så sist, det hjalp inn et problem med å søke på engelsk. Det synes jeg var litt rart. Altså, jeg hadde mulighet til å søke på alle språk eller norsk. Men sannsynligvis så vil du kanskje ha begrenset søket til engelsk. Det som disse amerikanerne i Google ikke forstår, og det er veldig typisk at de amerikanere, i deres verden så er det liksom engelsk eller alt annet. Men det de ikke forstår er at på mange områder så finner du treff på norsk, men det er mindre presist enn treff på engelsk. Altså på tekniske områder så vil ikke jeg ha norske svar, for der står det kanskje en veldig god forklaring på engelsk og så en veldig kort forklaring på norsk. Så de forstår ikke at vi er tospråklige, at for oss er det egentlig greit å søke både på engelsk og norsk, men av og til så vil vi begrense søkene til engelsk. Så i Norge så burde den boksen vært alle språk, norsk eller engelsk. Så kunne du klikke på norsk og engelsk, eller bare engelsk. Det jeg har gjort på min maskin, er kontormaskinen min satt opp som om med engelsk som språk. Ulempen for det er at når jeg skriver inn norsk, for eksempel i sånne felt på Y og sånne ting, så får jeg rød strek under alt fordi at han tror jeg skal skrive engelsk. Men så fant jeg ut på Chrome at du kan egentlig også fortelle at i den inntastningsboksen du bruker, så skal du bruke norsk. Så jeg sier at det generelle språk på min maskin er engelsk, men i inntastingsbokser så skal stavekontroll være på norsk. Så det går an det også. En ulempe med å begrense søket er at brukerne kan tro at de leter i hele siten. Så de lurer på hvorfor finner ikke det her?
Og det er fordi de har satt opp en filter, en sånn overordnet begrensning. Men så lenge du har det per søk, så er det ikke farlig å bli nullstilt mellom hver gang. Men som sagt, språk, tid og så videre kan du ordne med parametrisert søk. Så feil på Google er at de tar for gitt at vi i Norge vil søke på norsk. Det burde vært mulig å si at vi kan søke på engelsk. Search engine result page. Det er resultatene fra søkemotoren, og brukerne er vant med resultater fra de kjente søkemotorene. Så sier Norman og Nilsen, etterligne de her, men selvfølgelig så får vi den etterligning automatisk hvis det er Google vi bruker som intern søkemotor. Ja, så er det ta vekk unødvendige ting, score-verdier, men det hadde Google før, men nå forsvinner de. Klare overskrifter, sammendrag, det lager Google av og til automatisk på en del sider, det er ganske smart. Datoformat, lurt å angi måned, da er vi uavhengig av norsk, svensk og amerikansk datoformat. Dato er veldig lett å bli forvirret av, fordi at i dag er det den 14. i 10. 14. I Norge er det her dag, det her er måned, det her er år. For amerikanerne så er det 10-14-14. Det er måned, dag, år. Og for svenskene så er det 10, nei, 14, 10, nei, 14, 10, 14, år, måned, dag. De er det mest signifikante først. Så det er mange måter å skrive dato på, men skriver vi 14. oktober eller noe sånt, så er vi safe. Stavefeil. Google retter jo oss. Men du, sjelden er feilstavet her, men det kan hende at jobben vår finner ut hvor mange som har stavet sjelden feil. Så det er greit nok å si mente du, men du må få lov å søke på det du skrev opprinnelig. Ofte så kommer jo Google med til å skrive at jeg skriver noe riktig på norsk, og så sier du mente du, så kommer det et eller annet forslag på engelsk med noe som er feil. Så du kan gjerne skrive mente du, men brukeren må få lov å bestemme. Ja, ikke gi for mange feilmeldinger, ikke stopp brukeren. Jeg hadde et godt eksempel, som sagt, jeg tror jeg nevnte det før. USA, flyselskap USA. Jeg skrev Pittsburgh med vilje. Pittsburgh. To feil. Skal være H der. Pittsburgh. Og en T der. Hva gjorde de? Skrev vi ukjent flyplass? Det vil jo de fleste systemer gjøre i Norge. Neida. De gikk ut fra at de mente Pittsburgh med to T og en H. De gikk ikke gang. De bare rettet opp og så gikk videre. Hvorfor det? Jo, for jeg regner med at ideen er å selge flybilletter, ikke drive stavekontroll. Mens NSB og mange andre, SAS og andre, de er ute etter at de mener, altså vi vil ikke selge flybilletter til folk som ikke kan stave, det er deres utgangspunkt. Mens USA sender, vi sender flybilletter til alle som kan betale. Jeg mener det er en bedre innstilling enn det SAS og NSB har. Synonymer, mange karakteriserer en side bare med ett ord. Vi må bruke mange ord, og nå lærte, det lærte vi i går. Robust mobiltelefon. Hvis Samsung reklamerer med sin telefon som vanntett, så legger vi på robust. Sant? Værbestandig. Vi kan hive på masse enkle ord, sette oss ned i graver, og tenke på hva slags ord vi skal bruke for å karakterisere den telefonen. Så får de han opp på søket, og der står det ingenting om at han tåler støt, men det står at han er vannbestandig. Så det er greit nok. Men altså, vi må legge inn synonymer. Og det vi snakket om, når du søker på IT-studier, informatikkstudier, EDB-studier, datafagstudier, informasjonsvitenskapsstudier, alt det der er synonymer for det samme. Du får samme oversiktssid. Alle synonymer legges inn som søker. Når vi gjorde det her i Bergen en gang, så registrerte vi alle de søkeord som vi kunne tenke som vi brukte på en side, og så så vi at vi måtte ta med den og den også som synonym.
mest relevante øverst. Har vi laget et ferdig dokument for søk, putter vi det selvfølgelig øverst. Vi så printer på HP. Det var et ferdig dokument. Det la de øverst når vi søkte på printer. Det er ikke alltid at datamaskinen klarer å sortere rett, men internt så vet vi hvilke dokumenter som er viktigst. Derfor må vi drive det som heter Search Engine Optimization, SEO. Vi tuner søkemotoren vår. Så vi kan telle søkemotoren hvilke resultater vi skal vise, kan gjøres manuelt, kobling søkeord sider, eller automatisk. Statistikk kan fortelle oss hva som søkeord som er brukt. Og her er en del dårlige eksempler som vi ikke gidder å gå inn på nå, siden vi så på så mange eksempler i går. Fire metoder for å bygge sånne gode treff. Produktnavn og andre merkenavn skal presentere hovedsiden på produktet øverst. Ok, hvis jeg søker på et bilmerke, Volvo V70 eller hva det heter, så bør jeg få opp siden for det bilmerket. Søker jeg for en datamaskin, så får jeg opp siden for den datamaskinen. Og det er hvis jeg bruker navnet eller produktnummer. Så kan jeg bruke kategorinavn, for eksempel firehjulstrekker, en SUV terrengbil. Det skal gi hovedsiden for denne kategorien først, og så skal Volvo fortelle oss hvilken biler de har som tilfredsstiller det kategorisøket. Ja. Navn på ansatte skal gi en prestasjonsside for de ansatte som vi får treff på. Ja, jeg snakket med nye kategorier. Eldrevennlig, barnevennlig, praktisk for offentlig kommunikasjon. De som ikke har bil vil jo gjerne vite hvor langt det er til busstoppet. Igjen, meglerne er opphent i en papirverden. Jeg har ikke forstått de nye muligheter som systemet gir. Kan vi søke en database med færre enn 20 objekter? Vis alle. Selvfølgelig. Stug inn på Finn og skal ha biler til salgs i Molde, og det er 20 biler, så skal Finn vise alle. Hva skal de gjøre når det er 200 000 biler til salgs? Jo, de skal vise alle. Da også. Men de viser oss de 20 første av de 200 000, men det snakket vi om når vi så på Finn. Og så sier du Volvo, og så da er ikke det 200 000 lenger, da er det kanskje 2000, da viser de 20 av de 2000. Og så sier du Møre og Romsdal, og så er det fire biler igjen, fire Volvoer i Møre og Romsdal. Men på den måten så går ikke du videre og spesifiserer mer etter du har kommet ned til et lite antall biler. Sortering etter relevans. For noen ting er datorelevant. Internettaviser, siste nyheter kommer øverst. Pris kan være aktuelt for onlinebutikker. Og standard rekkefølge den som er mest brukt, ofte fra lavest til høyest. Men du må få lov å klikke omvendt. Når jeg skal kjøpe PC som høyskole betaler, laptop, så klikker jeg omvendt. For da vil jeg kjøpe i den dyre klassen. Jeg vil ikke nødvendigvis ha den dyreste, men jeg bryr meg ikke så mye om prisen. Så da er jeg villig til å betale ekstra for funksjonalitet. Skal jeg kjøpe mobiltelefon, så pleier jeg også å snu på listen for det dyreste øverst. Men det må brukeren bestemme. Starte med billigst øverst, og så kan du snu. Hva hvis vi ikke finner noen resultater? Du må gi beskjed om at du ikke har funnet noe resultat. Gi hjelp slik at brukeren kan utvide søket, for eksempel utvide dataområdet, liggende ord som kunne vært brukt, link til avansert søk. Altså du må gi hjelp for brukeren som kommer videre. Hva du ikke skal gjøre, det er sånn som starttur, jeg søker på Madeira, og som en liten skrift sier, vi har ingen hoteller på Madeira, men her et hotell på Mallorca. Og der får jeg opp masse hoteller, jeg holdt på å bestille et hotell og en tur til Mallorca, mens jeg skulle til Madeira. Så sånt må de passe seg for. Du kan ikke komme med noe annet resultat enn det brukeren har bedt om. Så sier brukeren Madeira, så kan du selvfølgelig si vi har ingen hoteller på Madeira. Andre destinasjoner kan du si Mallorca og så videre, men da må du få brukeren til å klikke på dem. Du kan ikke automatisk flytte deg til Mallorca. Hadde jeg bestilt en tur der, så hadde jeg helt sikkert vunnet den rettssaken der jeg ikke vil betale for den. Altså. Hva hvis vi har ett resultat? Da har du et valg. Skal vi vise resultatsiden med det ene treffet som du kan klikke på, eller skal vi gå rett til det treffet? Altså, vi søker og får
ett treff. Skal vi vise den svære resultatsiden med det ene treffet her, og så må du klikke på det for å se det. Eller skal vi gå rett til det og vise det resultatet? Da er svaret veldig enkelt. Brukeren forventer en sånn resultatside, så stort sett skal du vise den. Men hvis du søker etter en helt spesiell side, jeg søker på en spesiell bilmodell, en spesiell artikkel, der jeg forventer å få bare en side, da går du rett og viser den siden. Men for eksempel, hvis jeg søkte på hotell i Honningsvåg, og det bare var ett hotell, så kan det hende at du skal vise det ene hotellet på den siden her. Nettopp for jeg kan si, oi, jeg vil se flere hotell, så kan du kanskje utvide søket, sant, til Honningsvåg og omegn, for eksempel, for å få flere hotell. Søkemotoroptimalisering. Siden brukerne bare vurderer en sånn resultatside, og ofte bare toppen av den, så er søkemotoroptimalisering viktig. På Google og de andre, der må du betale for det. Selv om gode sider vil nærme seg toppen, men som vi så i går, så er det nok en viss tendens på at det ikke kommersielle sider som kommer øverst. Det kan jo egentlig Google gjøre. Altså, de har sagt at nei, vi prioriterer sider ut for vår page rank, men de kan jo si at nei, vi prioriterer ikke kommersielle sider. Det er jo egentlig fair enough, for de kommersielle kan jo også betale for hver dag. Og det så vi på i går, når vi søkte på golf. Volkswagen Golf kom ikke på den vanlige resultatlisten, til tross for at det må være en av de mest brukte forekomster, akkurat det ordet, i Norge i hvert fall. Men da kommer alle ting om golf, og golfbaner, golfspill, og Norges Golfforbund, og Verdens Golfforbund, og sånne ting. Og sannsynligvis er det fordi at Google tar de kommersielle og nedprioriterer de. Hvis vi vil på toppen av Google, så finnes det lovlige og ulovlige teknikker. Ulovlige teknikker er å la søkemotoren tro at siden har et langt videre innhold enn hva som er tilfellet. Du lager kunstige sider bare for søkemotoren med masse nøkkelord. Søkespam genererer sider med tusenvis av søkeord til Høgskolen i Molde, for eksempel. Dømme sider som linker til Høgskolen i Molde. Kommentarspam, du spammer inn automatisk i alle steder du kan gi kommentarfelt, så sier du se på www.himolde.no, og så skifter domain. Du kan kjøpe opp et respektert domain som har høy prioritering og bruke denne til andre formål. Så hvis nå det blir sammenslåing av Høgskolen i Møre og Romsdal og himolde.no blir ledig, sant, da kan det være greit å kjøpe opp den, for det er en side som får masse treff i Google, og så kan du legge noe annet innhold på den siden. Høgskolen forsøkte å få et firma, de fikk et tilbud for at firma skulle få opp høgskolen med sånne teknikker. Så det er livsfarlig, for hvis Google oppdager det, så blir det sperret ute. Og BMW gjorde et eller annet, det var ikke mye altså, men de forsøkte å overdrive litt søkeord på en side, og de ble utestengt et halvt år. Det vil si et halvt år når du søker på BMW, så får du ikke se hovedsiden til BMW. Det har en høy kostnad. Så disse teknikkene må vi passe oss for å ikke bruke. Og Google er flink til å oppdage sånne ting. Ja. Her. Google is filled with traps. The fact is you can fight for months or years to naturally secure a top ranking on Google. That ends today. Pick a competitor and we will eliminate them in a matter of weeks. Unlike all other services that just reorder the first page, we try to push up your site. Det er en annonse for sånne ulovlige teknikker. Veldig farlig å bruke. Det som også er brukt nå, det er sånne ulovlige review-sider. Si du har et hotell, hotellet får en del negative review, og så får du et firma i India til å gi positive review for det hotellet. Og nå vil jo disse her, Booking.com, Hotels.com og alle disse her, de vil jo finne ut at det kommer mange review fra en IP-adresser, men disse inderne er så smarte, de fordeler det på forskjellige IP-adresser. Det du ofte kan se det på, at ordlyden i de vurderingene som alle er positive er ganske like. Og så kan du også tenke på at statistisk sett så er det ingen hoteller som får bare positive review, sant? Og ingen er overstrømmende positiv, de fleste er litt negativ,
så du kan bruke statistiske metoder og si at dette her kan ikke være sant, dette er fake. Men det du kan risikere da er at hvis noen av disse sitene oppdager at du jukser, så hiver de deg ut. Så dette her er livsfarlig å bite på. Det var høyskole beit på et eller annet sånt en gang, og det er heldigvis ikke oppdaget. Lovlige teknikker. Ja, vi tar det her ferdig og så gir vi oss. Språkbasert search engine optimization, arkitektur og omdømme. Språkbasert. Ikke velg et navn for produktet eller selskapet som allerede er kjent på nettet. Hvorfor det? Jo, for da treffer, hvis du kaller produktet ditt SAS, og det har du lov til, så er problemet at alle finner SAS flyselskapet og ingen finner deg. Hva slags ord velger de som søker etter deg? Det finnes noe som heter keyword research. Google har en metode, Yahoo har en metode. Du kan se på hva slags søkeord som brukes. For eksempel, for å finne høyskolen i Molde, kan du der få en liste over de søkeordene som vi har brukt. Og ideen er at søkemotoren skal hjelpe oss å sette opp annonser. Tester, lytter brukerne, hva slags ord bruker de? Enkelt og klart språk på sidene, inkludert synonymer. Høyskolen brukte lenge sånne grafiske ord. Hva er forhold med grafiske ord? Du kan lage de veldig pene. Problemet med de kan ikke søkes. Og selvfølgelig, sånn som høyskolen gjør, å skjule ting bak fronter, det er galskap, og da finner ikke Google det. Og Google er vår gode venn i denne verden til å finne frem, for folk kan finne frem til oss. Om ingenting annet virker, så kjøper du annonser. Kan koste, men virker. Målrettet reklame. Brukeren et mål, sponsorlinken kan tilfredsstille det her. Altså, brukeren søker etter IT-studier, og oppkommer annonsen for Høgskolen i Molde. Annonsen og brukerens mål er sammenfattet i fall overens. Arkitekturbasert. Ha tekst på siden, slik at søkemotoren kan finne teksten. God oppbygging, gode tekster, linker, link til hovedsiden, slik at selv om du kommer inn til en underside, så finner du tilbake til hovedsiden. Legg inn linker i pressemeldinger og sånne ting. Omdømme basert for andre til linke til oss, spesielt sider som har gått omdømme. En god webside vil bli linket til, ha gode URL-er, behold de her, ikke innføre for mange endringer, det er veldig viktig. Ikke gjør som Statens vegvesen, ikke gjør som UiB og ha en studieplan per årstall, ha fast struktur. Ja. Turbok, det snakket vi om. Yes, da tar vi pause til halv.